Veldig glad du fikk det til. Jeg husker, vi kan jo hoppe tilbake til at jeg spurte deg. Jeg var sånn, tenkte sånn, dette kommer jeg ikke an til å gidde å bli med på så 12 timer podcast, tenkte jeg. Men det var morsomt å spørre. Altså det, tenkte jeg, var jo bare, jeg kunne godt tenkt meg, jeg likte jo Gullbrikspillet veldig godt, og så hadde jeg frist i minnet, og så tenkte jeg, ok, men jeg bare spør. Mm. Og så gikk det vel litt tid før du svarte. Jeg tenkte sånn, ok, men når folk ikke svarer med en gang, så er det ikke sånn umiddelbart interessert. Og så skrev du også på Facebook at jeg tenkte, nei, dette her... Det var min første tanke, var jo bare å si... Dette er jo ikke veldig klok, liksom hvis du har skrevet en bok, så snakke om hvert eneste øyeblikk fra boka på podcast. Det kommer bare til å drepe salget. Så tenkte jeg liksom, Wolfgang, han er jo en smart fyr, kanskje han har forstått noen ting jeg ikke har forstått. Og så tenkte jeg litt på det. Forlaget var ikke umiddelbart entusiastiske, det må jeg ærlig si. Hva sa de for noe sånn helt ordrett? Nei, det var jo det at, ja, men dette, vi forsøker jo å selge denne boka, ikke sant? Og så kom jeg frem til at en podcast vil jo aldri være noe mer enn støttehjul for sykkelen. Mm. Og boka er jo sykkelen, så jeg håper jo at folk kommer til å kjøpe boka. Mm. Og det ser du som at de har gjort, altså. Ja, men sånn, jeg får så mange meldinger om at det er utsolgt overalt, at de får ikke tak i den. Jeg vet ikke hvor stort det er. Er det første opplaget som er ute ennå, eller har du hatt flere opplag? Nei, det er andre opplaget er jo utsolgt nå, ikke sant? Ja. Så mange har den solgt nå, da? Jeg tror at den har solgt rundt 6000 så langt, som jo ikke er... det er jo ikke fantastisk enda, men jeg håper at det kommer til å bli fantastisk. Ja, for det er jo noe vi, det er jo min feil da, men at det, vi snakket jo veldig lite om at man må huske å sjekke ut boka og hvor man kan få tak i den, og kanskje vi skulle få til noen sånn signerte bøker og sånt. Vi nevnte jo ikke det underveis, vi var så jævlig inne i innholdet. Ja, ja, altså, så vi glemte vi markedsføringsbiten, ikke sant? Ja, altså, Toyo, vi er jo ikke sånn selger, ikke sant? Jeg synes jo at det er litt sånn der usmakelig å liksom si, liksom her er boka min, kjøp den. Ja, ja. Men... nå tok jeg snakket med forlaget, og de har da fått bestilt, jeg tror det er 150 eksemplarer, som de har liggende hos seg. Så etter at vi er ferdige nå, så skal jeg bort på forlaget, og så skal jeg signere dem. Skal du skrive deg nummen? Ja, så skal jeg gjøre. Og så de som har lyst til å kjøpe et eksemplar av Gullbrikkespillet, går bare inn på Dreie forlaget sin nettside, finner boka, og så er det en sånn liten rubrikk, der det står rabattkode. Ah. Og hvis de skriver inn da ordet EIK, så får de den til en hyggelig pris. Jeg tror at da får du den til 323 kroner eller noe sånt, eller vanligvis koster den 369. Okay. Så det er bare en liten rabatt. Men hvis lytterne taster inn EIK, så vet vi også at det er de som har hørt på podcasten. Vet. Nydelig, men EIK står ikke på siden der. Altså, det er bare de som hører på her nå som Nei, får det rabatt. Det er bare de som hører på her som får dette magiske ordet. Ja, men det tror jeg veldig, for det var veldig mange, nå er det noen som sikkert, mange som har bestilt bøker allerede, tenkt, faen, altså, nå fikk jeg ikke den signerte utgaven. Da, fordi bare, jeg vet ikke om du har noen sånne her anledninger hvor du signerer bøker, eller om du... Vanligvis er det jo det. Dette er jo tredje boka i en trilogi. Den første, Rødt, hvitt og blått, den solgte... Jeg tror at den solgte 14.000 eller noe sånt. Helt vanvittig, ikke sant? Men da jobbet jeg som fanken, ikke sant? Det er jo sånn som i rockerband, at du må spille i sjokk, og du må spille i alle grender for å få ordentlig løft for et album. Du reiste rundt og presenterte? Da reiste jeg rundt på Kiwanis og Rotary, og på Nei til EU, og på liksom hvor enn de var villige til å høre på meg, så var jeg holdt foredrag, ikke sant? Mm. Så jeg jobbet som tusen, og den solgte kjempebra, men på grunn av korona så har det vært nesten umulig å dra noe hos det, og liksom å promovere boka. Så podcasten har hjulpet skikkelig bra på det. Ja, jeg håper det. Altså, det er jo sett det med en annen forfatter som har vært her også, at han har solgt flere hundre bøker etter å ha vært her, at vi bare har nevnt ting i bisetninger. Og folk er veldig nysgjerrig. Jeg får veldig mange meldinger fra folk som også sier at nå har jeg hørt podcasten, nå skal jeg kjøpe boka. De stiller ikke noen spørsmålstegn. Det synes jeg er litt gøy, at det er sånn, er det verdt å kjøpe boka når jeg har hørt podcasten? For jeg tror folk bare skjønner at det er veldig mye mer i boka enn det vi har snakket om da. Ja, jeg har også fått masse sånne hyggelige meldinger. Det aller kuleste er jo det greia vi gjorde i den forrige podcasten, da vi snakket om at førstemann som drar til Valdisholm skal få signert eksemplar.
Det var det en ung mann som gjorde, og nå har jeg fått så mange svømmebilder av unge menn. Det er en del tøffe, vi har, det er en del tøffe ungdommer I Norge som har svømt ut I Glomma og dratt til Valdisholm på tøffingmåten, og tatt bilder av seg og sendt til meg. Jeg synes det var helt fantastisk. Altså. Det var en fyr som kjørte småfly over, eller var det helikopter? Nei, han var småfly som tok kretsa over Valdisholm. Jeg landet på Facebook, utrolig bra. Hva lurer du på han bonde tenker deg, når plutselig en haug med spreke triathlon 20-åringer som svømmer ut I Valdisholm og tar selfie? Jeg vet ikke, jeg tipper at han ikke liker det. Sånn som du beskrev meg for, så kan jeg jo ganske si at han sitter og irriterer seg over at det jevn trafikk ut dit da. Det min jord! Kanskje vi har, eller vi, du har jo kanskje skapt en liten turistattraksjon der da. Jeg håper det, liksom, for det jo liksom det som, jeg tror også, jeg snakket med nevøen min, som nettopp ferdig med gymnasiet og skal I forsvaret skal opp og vokte russergrenser. Men før det så ville han ut og reise, og vanligvis så ville jo de sånne kids liksom dra til Bali eller noe sånt, ikke sant? Men han hadde da lest Gullbrukspillet, og han ville til Europa og reise rundt I Europa og se på dette fantastiske kontinentet. Og det jo det som liksom, hvis det finnes en mål med å skrive sånn bok, så det å skape entusiasme og nøre opp under menneskers fantasi, og så gjøre folk oppmerksom på at vi har arvinger til en fantastisk sivilisasjon. Levninger fra denne sivilisasjonen overalt å se. Mye av det glemt, og du kan oppleve dette for første gang, ikke sant? Mm. I kroker og kriker av Europa så finnes det helt utrolige ting. Dra ut og se det, ikke sant? Mm. Nei, jeg må bare si at jeg har ikke lest de to forrige bøkene dine enda, men av å lese Gullbrekkspillet, tenker jeg at det her, både det å lese om ting om Norge som ikke jeg visste, og som er veldig interessant, og som jeg synes folk bør vite, men som, altså, du jo ute I Europa, men det, altså, ting kan jo også relateres hjemover, som vi gjorde flere ganger under podcasten. Mm. Så det måten du også presenterer på, og du nevnte det på en eller annen episode, jeg husker ikke hvilken det var, men du brukte også et ord du ikke var sånn, så komfortabelt å bruke, men du mente at det her var en gave til leseren. Du prøvde å lage boka som en gave til leseren, at den skulle være lett å lese, lett å forstå, og ta deg med på en reise. Du brukte ekstremt mye tid og krefter på å nettopp gjøre det, for det akkurat det lettere sagt enn gjort, for det veldig enkelt å presentere stoffet sitt. Hvis du bare skal forfølge en emosjonell tanke eller et politisk, og bare skrive I vei og bare håpe at noen leser plukker opp, enn å faktisk prøve å berøre publikummet sitt. Altså når du har den inngangen, tror jeg, som det så de beste forfatterne tror jeg har, altså at hvis du mer interessert berører publikummet ditt enn å få gjennom visse spesifikke ting, så tror jeg du får til et produkt som mye mer leseverdig eller mye mer berikende for den som sitter I andre enden. Jeg synes at veldig mye faglitteratur, jeg leser jo mye, ikke sant? Mye faglitteratur som kommer ut nå liksom en sånn følelse av at noen så skriker til deg. Mm. Altså, hvordan ting det var ikke den type bok jeg hadde lyst til å skrive. Sånn som i 2010 så fikk jeg en følelse av at Europa var I ferd med å gå inn I et svært, svært viktig tiår, og jeg tror at om 100 år, om 200 år, om 300 år, så kommer man til å se på dette tiåret fra 2010 til 2020 som et svært viktig øyeblikk I vestens historie. De fleste kjenner mellomkrigstiden. Mellomkrigstiden det er en ekstrem brytningstid, og de fleste ganske familiære med den. Litteraturen, politikerne, skikkelsene, ikke sant? Så jeg tenkte jeg ville skrive om Europa I en brytningstid. Skrive først rødt, hvitt og blått, så jernburet, så Gullbrekkspillet. Det som morsomt jo det at nå kommer de tre bøkene ut I en sånn hardcore redigert utgave på Danske Gyldendal. Ja, jeg jo så utrolig glad og stolt, for liksom Danske Gyldendal, vi var jo under danskene I 434 år, liksom, og Danske Gyldendal, liksom, du har lyst til å bli gitt ut på det forlaget som Holberg kom ut på, ikke sant? Dette jo svært erverdig gammelt forlag. Mm. Og boka kommer ut, alle tre bøkene kommer ikke redigert, men full masse på svensk nå. Jeg jobber med en tysk oversettelse, og så kommer det en oversettelse på engelsk alle tre også. Det det litt kult da. Ja, altså det kommer ut en skikkelig murstein av en bok, alle disse tre bøkene, trilogien, sammen I ett samlet
Det, det må være en god følelse for forfatter. Det liksom som jeg ser Taleb er ganske stolt av Inserto-samlingen sin, som alle bøkene hans. Ja. Det blir litt det samme, gjør det ikke da? Sånn der, at dette her liksom... Altså, at du har hele skapverket ditt samlet i et sånt sånn leksikon nesten. Ja, altså for meg så jo en hver bok er noe for leseren, og så er det noe for forfatteren. Og forfatteren så jo ofte boka er en slags skjult biografi, på grunn av at jeg var jo der, ikke sant? Så når jeg leser boka, så tas jo jeg med i min egen erfaring, øyeblikk som jeg har opplevd, tanker som jeg har tenkt, ting jeg har sett, som jo gir meg en helt annen leseopplevelse enn det det gjør for leserne. Mm. Men jeg brukte veldig mye tid på å forsøke å skrive dette så enkelt, og så lettfattelig, og så velskrevet som overhovedet mulig. Og jeg må si liksom at det veldig lett å skrive akademiske tekster. Det faktisk kjempelett. Hvis du kan fagjargongen og kan dine kilder, så er det ikke veldig tidkrevende, på grunn av at de fleste akademikere skriver gudjammelig dårlig. Det en smerte å lese statsvitenskap. Historikere har hatt en helt annen tradisjon, der det å skrive godt har vært langt viktigere, og jeg føler meg nok mer på lag med historikerne på akkurat det punktet der. Det flere som har spurt meg om, må man begynne forfra å lese den første boken først, for den kom i 2011? Absolutt ikke. Så kan alle disse bøkene består av 11 eller 12 kapitler, som alle sammen er løsrevne, lange essays. Så du kan lese et hvilket som helst kapittel, du kan starte fra alle tre bøkene og starte der. Ja. De er ikke sammenbundet på den måten. Så det en ny måte å skrive det på, men tanken også å skrive et kapittel for hver kveld, for de fleste av oss er ikke sant, vi har masse tid til å lese. Men å skrive det sånn at du leser et kapittel, og så får du med deg alt, og så kan du legge fra deg boka, og så kan du lese et nytt kapittel, og så får du med deg alt, og du trenger ikke å bygge videre på det forrige kapitlet. Vi må jo nevne også at vi har jo snakket litt om å gjøre mer. Og Jernburet kom jo da ut i 2016. Jeg har bare lest forordet der, og jeg ble sånn der, shit, nå ble jeg, fikk jeg, jeg ble så gira. Ja, men så ble jeg sånn, tenkte sånn der, nå må jeg bare legge fra, for dette her må jeg spare opp til jeg skal møte deg igjen, så at ikke jeg leser for tidlig at det går for lang tid. Så jeg ble sånn, å faen, dette er nesten sånn der, når du leser noe bra, så nesten må du spare det senere. Jeg fikk den følelsen der med en gang da. Og så har jo, vi har jo diskutert litt at vi kanskje skal gjøre en sånn på en måte lignende serie igjen da, med Jernburet som da er fra 5 år tilbake. Ja, liksom så... Kan vi tease det nå, kan vi ikke det? Ja, vi må jo gjøre det, ikke sant? For det, sånn at jeg pratet med svogeren min som er en politimann oppe i Tromsø, og som hørte på det, ikke på grunn av han kjenner meg, men på grunn av at han digger deg. Oh, ja. Han var, ja, Wolfgang V, ikke sant? Ja, han har jo alltid vært min store avgud når det gjelder elektronika. Jeg hører på allting med Wolfgang, liksom. Og så tilvis var du også med der da. Og så sier han at, ja, men det var faktisk skikkelig ordentlig å høre på, for dette, dere har så bra dynamikk, det liksom komfortabelt å høre på. Og så tenkte jeg, fan, vi må gjøre mer av dette. Så jeg er veldig keen egentlig på så, å gjøre 11 timer til på Jernburet, og da kan jeg love deg, da kommer vi til å besøke en del ganske bra steder.